Se på den fisken. Var ikke den litt stor? Se så mye bambus. Se så mye bambus da. Det er en utrolig spesiell hage. På begynnelsen av 1900-tallet så grunnla en tannlege av alle ting denne hagen. Han var forresten tannlege for både tsaren og paven og reiste masse rundt omkring og samla planter. Du finner alt fra svart bambus til planter som egentlig hører til oppå høyfjellet her og langt inn i regnskogen. Det er vanvittig lekkert.